Ja. Jeg skal vise dere hvordan vi legger på tekst, og så skal jeg vise dere det med effektene, for det vet jeg at selv om dere ikke har, om dere har brukt det før, så vet dere ikke om alt det der. Så tekst er ganske greit. Det er title, new title. Så kan man velge enten still, som er en titel som står i ro, eller så kan man velge roll, som er rulletekst, eller crawl, som er krabbetekst. Altså kryp under på nederst på skjermen. I tillegg så kan dere lage filer i Photoshop, og hvor stor skal det være da? 1280 ganger 1080. 1920 ganger 1080. Ja. Hva sa vi nå? 1920 ganger 1080. Og hvis du da lager den gjennomsiktig, så kan du ta den inn her i Premiere. Men nå lager jeg, bruker jeg programmet sin innebygde her. Så her, og da kommer han opp og ser han, nå skal han lage 1920 ganger 1080. Ser han det selv. Og da kommer det opp en sånn liten, nesten like bra som Paint, spør du meg. Men det fungerer jo for helt enkle ting. Det ser ut som Paint. Ja, det gjør det nesten det. Men du kan lage enkle figurer og enkle streker og enkel tekst hvis du ikke vil bruke masse tid på det i Photoshop. Så det går faktisk an. Kan faktisk gjøre det ganske avansert også. Så skriver jeg bare helt enkelt. Lisbeth blir sjokkert. Sånn, det er en filmen. Og så velger jeg at jeg må vise den bedre, så jeg må legge noe droppskjell, og så må jeg legge den ned her. Det er filmen min. Og så... Hæ? Ja, det skal jeg vise deg. Og så kan jeg gjøre, bare for å vise dere at jeg kan tegne også. Kan jeg legge på en sånn, og så kan jeg legge at han skal være svart. Sånn. Så du ser det veldig likte Illustrator, egentlig, bortsett fra at det er Arrange, Send to Back. Fantastisk. Sånn. Det som er kult hvis man jobber i lag i Photoshop og importerer det her, så kan man importere det som en egen sekvens, og så kan man animere hvert lag og fade inn og ut. Hvert lag i Photoshop-filer i Premiere. Så man kan lage ganske kul grafikk bare ved å lage en Photoshop-fil i mange lag. Altså i Premiere. Nå ser dere det kommer et eget klipp her som heter Title. Så hvis jeg dobbeltklikker på det, så kan jeg redigere på det. Eller så kan jeg dreie det ned her på et spor over. Nei, nå bare dro jeg ned. Og nå ser jeg at det er ganske langt, så jeg kan ta i det og så dreie det inn der. Så nå kommer Lisbeth blir sjokkert. Det er ikke så veldig bra. Og så kan jeg se at jeg skal ha en fade inn og en fade ut på teksten. Yes. Da går jeg på video transition som ligger nede, altså det betyr overgang. I tillegg så har jeg video effekt, og så har jeg audio transition som betyr lydovergang, og så har jeg audio effekt som betyr lydeffekt. Men jeg skal da ha en video overgang, så det heter. Så jeg vil at det skal være en, jeg kan jo velge dissolve og page peel og alt mulig slags rart. Ikke bruk det for mye. Her er en enkel dissolve, så dreier jeg den på begynnelsen av klippet, og så dreier jeg den på slutten av klippet. Så vil dere se at jeg har en fade. Kanskje den var for kort? Ja. Og da trenger jeg faktisk ikke en dissolve på slutten, for der er det et naturlig klipp til neste. Ser dere, det var finere enn at han lå over og fadet ut. Nå bare forsvinner han når jeg klipper til neste. Skjønner dere det med lag nå? Ja. Yes. Jeg kunne lagt på alt mulig slags syke effekter. Peel, push, slide. Her er push for eksempel, bare for å vise dere.
Så det mange forskjellige effekter man kan ha. Men jeg vil ha den crossfade. Ok. Da kan dere det. I tillegg så har du videoeffekter. Ja. Og de ligger... Effekt er en effekt som du legger på et klipp. Altså en effekt, jeg kan vise deg en effekt, for eksempel blur. Men det er ikke sånn fading ting, det er bare sånn... For eksempel, hvis jeg skal gjøre noe svart kvitt, så legger jeg bare effekten rett på det klippet. Så nå ble det svart kvitt. Og for å endre det, så må jeg opp her i effekt control. Og da ser dere at det kommer opp et valg her på... Kom det opp black and white der. Da kan jeg velge å slå den av på. Og det som er kult i tillegg, så har du noe som heter motion. Så jeg kan endre størrelsen på bildet også. Og jeg kan endre posisjonering. Og den kan jeg også animere. Altså det vil si jeg kan få den til å forandre seg. Så hvis det er, bare for å vise dere nå, jeg hadde filmet og to skrev. Eller la oss gå på... Der hun blir sjokkert. Her blir hun sjokkert. Nei. Der blir hun overrasket. Så hvis jeg skulle gjøre den ekstra bra, den, du blir overrasket. Så kunne jeg gå inn på effektkontroll der, og så kunne jeg se at bildet skulle gå litt inn. Akkurat i det hun gjør sånn. Ikke helt kult. Så da blir det... Jeg skal zoomes litt inn. Bare litt. Så da kan jeg bla meg frem. Nå blar jeg bare med piltasten. Akkurat der blir jeg overrasket. Ser dere det? Så ser dere det sånn lite sånn timeglass, eller stoppeklokke her. Og alle ting som har stoppeklokke kan man endre på over tid. Og da begynner det å bli avansert. Altså det, alle sånne parametre, alle effekter, alt av snurring og flytting og alt som der kan man endre på hvis det er stoppeklokka. Så hvis der slår på den stoppeklokka på scale, altså på størrelse, og så slår jeg på stoppeklokka på position, altså hvordan posisjonen skal. Så ser dere det kommer to sånne, det vi kaller for keyframes. Dette er likens i After Effects, så hvis dere kan det i Premiere, så kan dere også gjøre det i After Effects. De to prekkene, det er egentlig to prekker. Så hvis jeg nå går akkurat der, så skal jeg zoome inn litt. Så da må jeg holde den samme, jeg må ha, det skal være 100% bildet derifra også til der markøren er nå. Så da setter jeg den til 100 der. Nå vet jeg at han er 100 der, og 100 der. Og så skal jeg ha samme posisjon nå, 960. Jeg må bare endre sånn at jeg lager en keyframe. Så nå har det ikke skjedd noe av de, der er to er like, så imellom de så skjer det ingenting. Men akkurat der skal det zoome inn litt. Så da kommer det en nytt bilde med en ny verdi. Så hvis jeg nå går tilbake og spiller det her da. Ser dere det? Og så kunne jeg kunne også legge på en rotasjon. For det kan jeg gjøre her. Sånn. Null. Og se at bildet skal rotere litt akkurat i det zoomer inn. Men ikke for mye, for da får jeg en kant her. Bare litt sånn. Og da kan jeg også ha gjort med rappen lyd der. Dun! Eller... Ja. Så det er sånn vi kan gjøre. Alt som vi kan gjøre her i sånn... I dette der oppe det står effects, det er å forandre de her tingene. Og der kan vi også forandre gjennomsiktigheten på et bilde. Eller, for dere har sett 24 av dere den jeg ser igjen. Ja. Så la oss si at jeg skulle vise... La oss si at jeg skulle ha det bildet der, og at to drev å styre med denne musa. Der. Hvor det var musa var...
Her er musa. Hvis jeg skulle ha et bilde samtidig, sånn som de har det i 24, det er mange bilder. Ja, så bang, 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 bang. Så ja. Men, ja, det kunne jeg også legge på i klokke. Men la oss si at du skulle vise det bildet der. Da kan jeg bruke denne effekt på scale. Som jeg viste dere, så jeg kan skalere det ned. Sånn. Og så kan jeg forandre posisjon på det. Nå må dere se før dere at det er 4 da, for nå gidder jeg å gjøre det med 4, ikke 10. Jeg må gjøre det innenfor 15 minutter. Sånn. Og så legger jeg, nå begynner det å bli interessant med dere lagene, så legger jeg det bildet av den musa i laget over. Og da må jeg også gjøre den mindre. Ja, det kan jeg justere. Det er så mye vanskelig. Ja, det er fordi du har tid i tillegg. Du har en dimensjon til. Du har tid at du må tenke på. Du kan gjøre så utrolig masse artig, det er det som er. Så legger jeg den opp der. Sånn. Og nå kunne jeg lagt et bredt bilde nede, for eksempel. Ja, gjør det. Får du se? Ja, det er den der. Jeg må bare finne et. Gjør så. Her. Nei. Nei, når du ser, ja, du kan jo ikke ta oss i min samtidig som du spørger, liksom. Jeg vil se. Ja, vi tar, jeg tar bare det der. Ja, det heter overrasket og kaffe. Der. La oss se, jeg tok det der. Jeg skal det, og da legger jeg det på et spor over igjen, Pia. Se der. Og så må jeg gå inn på samme, jeg må dobbeltklikke på det, gå inn på effekt. Scale, position. Jeg går... Men her ser dere at jeg får en utfordring. Jeg må ta og skjære vekk noe av det bildet. Det er ikke så hard. Hæ? Nei, så går jeg bare tilbake til bildet. Og da må jeg legge på en kroppeffekt. Kropp kjenner dere igjen. Fra Photoshop. Og så ser han hvor du skal kroppe. Jeg skal kroppe toppen. Sånn. Og hvis jeg nå lar maskinen regne ut og blande alle de her sporene i lag, sånn at han skal klare å spille av. Nå måtte jeg egentlig bare ha det i klokka, og så måtte jeg vært litt mer nøyaktig, ser dere. Nå har jeg vært litt unøyaktig, men det kan jeg justere på. Og lagt inn en klokke. Så det er egentlig bare hvis man vet om de her, så kan man jo tenke ut i forhold til manus hvordan det skal se ut. Vi ser. Ja. Ja, men det blir veldig kult. Vi må bare, det må være lenger, ser dere det? Men det virker. Og i tillegg så kan jeg gå inn og justere på de klippene etterpå. Jeg kan gå inn og trimme på dem for at de ligger sånn i lag, akkurat som i Photoshop. Og nå ser dere at det ligger 3 lag med lyd også her. Så det kan jeg kanskje justere vekk. Jeg kan du slette lyden og ikke filmen? Ja, jeg kan slette lyd og ikke... Ser du, de her to henger sammen. Men jeg kan låse... Enklest å gjøre, jeg kan låse det videosporet, merke det klippet, og trykk back, altså delete på tastaturet. Det lås med å trykke på det her... Jeg lås spor med å trykke på hengelåsen her. Akkurat sånn som på lag i Photoshop. Og Illustrator.